Hva er favoritten for i år? Det er ikke det. Tara og finalen. Men Bjarne, hvis du lager favoritter. Tara og finalen lenge? Nei. Oi! Beskyttere, vet du. Ja, men ikke det helt tillegg. Han er jo grisdager, bare. Det er ikke det fjell. Seppel? Janne? Det er bra for synes jeg. Oh, hey, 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 oh, hey
Det der er Seb så jævlig god til. Akkurat, ja, det heter det. Og det står veien av. Ja, det vet jeg. Du oppe i ledelsen, Seb? Ja. Seb har hatt ofte over i A4. Legger han an? Men du snakker på Eivind. På Eivind! Han går. Jeg håper det. Hvor det begge på deg? Vestlandet. Ja, ja. For mye. For mange år. Ja, vi må kjøre på banken her på. Og ligg foran med Joakim Jøknes! Så jeg fikk opp at det var ordnemarked med det. Nei, jeg fikk opp det rett. Ok, ok. Ok, nice. Thomas, kom! Nei, det var det med prioriteringen. Jeg har jo hatt lyst til å spille på balleren, men det er på en måte ikke annet. Nei, det var Ole på... Ja, ja. Men... Ja, så... Ja, det var fint det. Ja, du måtte gå med. Men det spiller jeg! Jeg vil ikke få så litt. Ja, ja, ja. Satan! Mål! Kom igjen, Knut! Hva er det?
Der er VAR! Han er av deg på trynet, gubben! Skikkelig feil! Er det VAR, eller skal vi kalle VAR? Ja, skal vi kalle VAR? Det var gøy å få han utvisning på han. Jo! Opp her! En av prisene får være årets VAR. Kunne vært VAR. Ja, en del av det. Hvem vil føle VAR? Se på Thomas! Se Thomas! Satan, Sebben! Du kan dra hjem to år på rad. Så er det fortsatt en av teier. Var kappen ferdig da? Ja, det kom til å bli prosjektet da.